feil. Even, jeg hater deg, du ødelegger Jørgen. Ja. Ikke bra, Even. Hilsen Julare, hundrede årsnes. Jørgen, det er... Se det du gjorde, Even. Ja, jeg skylder på deg, Even. Erik, du... Det er helt greit. Even er så stygg av og til. Ja, dere hører sikkert at du lår igjen. Det var han, jeg lover deg. Det var ikke det, Jørgen. Ja, det må jeg pipe ut.